samt præsenteret på skærmene foran dem. Udbuddet tilgængeligt under hele 14 timer siden. Tenkte jeg at jeg skulle oppdatere bloggen min litt og fortelle dere litt om hva jeg har gjort siden jeg kom til Beijing. Vi kom på mandag. Da var det ekstremt varmt. Det var 35 varmegrader. Det jo omtrent like varmt nå, men I dag så det litt mer vind. Vi fikk en mann som kjørte oss helt frem til hostellet. Det var kjempedeilig. Og på hostellet så ble vi ført videre til rommet vårt og traff en dame som kjørte bagene våre da, og pratet masse, bablet masse på kinesisk og vi bare, ja, ja... Skjønte litt, eller skjønte egentlig ganske mye av det hun sa, for hun la jo om. Men det var veldig gøy å føle at man forstod litt, selv om man bare har liksom det grunnleggende. Og så, rommet vårt veldig fint. Det skal dere få se et klipp av snart. Jeg kan jo vise det nå. Ja, det vi på hostellet vårt. Og, og det veldig fint. Vi har senger, aircondition, toalett, det vi skulle ønske. Bortsett fra dopapir, som vi skal ut og kjøpe, og mat snart. Så ja, vi kan få se hvordan det ser ut her. Bikini. Vårt bad. Helt ok. Kan ikke... to senger. Og aircondition. Yay. Etterpå, så etter at vi hadde fått rommet vårt, så var vi ute og kjøpte litt mat, som smakte veldig vondt, for alt på den restauranten vi dro på var fritert, og det var fritert, og det var rant olje av det, og det var rett og slett ekkelt. Så jeg spiste litt out of courtesy, og så reiste jeg opp, og så på gikk. Jeg og Kine, vi ventet jo ikke på noe, så vi gikk rett ut for å få tak I mobilabonnement, eller egentlig kontantkort. Men der jeg gikk til kiosken, så sier han, ja, ja, vi har kontantkort, og viser meg da et SIM-kort. Men det jo for stort for min telefon, jeg trenger et sånt litet, så jeg prøver å forklare da at jeg trenger et litet, og da ser han rart på meg, så viser han meg SIM-kortet, for det ligger jo da inne I et sånt annet, sånn her firkant da, og så det der SIM-kortet, ikke sant, som dere vet. Så ja, men den delen for liten. Nei, nei, nei. Den passer. Få se på ditt SIM-kort. Jeg får jo ikke ut det av telefonen min. Og jeg spør vi sånn, ja, men hvorfor kjøpt mobil da? Og så rister han på hodet, og så peker han I en annen retning og bare sjorer oss bort. Jeg tror han bare skulle være morsom. Det ikke sånn uhøflig sånn som de I Japan, hvor de bare kalle mot deg. Så vi ruslet av gårde og kom oss til en Unicom sånn selskap, og satte oss inn der da. Og vi, det var jo, de kunne jo ikke noe særlig engelsk, og vi kan jo ikke så veldig mye kinesisk. Så vi satt og prøvde å forklare, og de prøvde å forklare oss hvordan abonnementet funket, og vi bare, vi skjønner ikke. Og de fortsatte, og vi lo, og det var veldig gøy. Og som vårt første møte med kinesere og prate så mye som vi gjorde da, så var det utrolig fint. Fordi de kjempehyggelige. Jeg føler, hvis jeg sammenligner med Japan, for det det eneste jeg kan sammenligne med, så synes jeg at de så åpne her, og de villige til å høre på deg, og prøve å forstå deg, og gjøre seg forstått. I Japan så var det liksom sånn, ja, men jeg kan ikke engelsk, og jeg gidder ikke å prøve å prate det lille jeg kan heller. Så forstår du ikke, så forstår du ikke. Og de bare fortsatte å prate, mens her så tok de opp mobilen, og ordboka si, og vi stod med vår ordbok, og det var veldig fint. Fin opplevelse. Når vi endelig hadde fått oss telefon, så kunne vi jo ringe til eiendomsmegleren, Cathy. Og vi fikk tak I henne, hun boblet I vei på kinesisk telefonen, og jeg bare, jeg skjønner ingenting, Kine, ta telefonen. Og da pratet hun litt mer forståelig engelsk til Kine, og selv om det var veldig vanskelig å høre henne, så fikk vi avtalt å møte henne på tirsdag. Så vi hoppet av gårde på tirsdag til Wu Dao Kou via undergrunnsbanene,
og fant eiendomsmegleren, eller hun, Kathy da, og en eiendomsmegler, som tok oss med for å kikke på leiligheter. Vi så først på en som var, ja, den var ikke noe fin. Den var egentlig ganske stygg, og de sa, å, dette bygget her bare ett år gammelt. Så går vi inn og ser, ett år gammelt, da har de sannsynligvis ikke tatt og vasket med klut en eneste gang på de, det ene året, og i hvert fall ikke den leiligheten vi bare så på. Selvfølgelig, vi må regne med at det kanskje blir vasket før vi flytter inn, og at det sikkert finere da. Men det var en veldig kjip leilighet, og den kostet, i forhold til hva den kostet, så synes jeg den var kjip da. Så var vi og så på en annen som var, den var vel 120 kvadrat eller noe, og kostet 7000 yuan. Men den var også ganske møkkete og sliten, og rommene var forskjellige. Så dro vi oss opp på en tredje leilighet i et helt annet bygg, og den var i 17. etasje. Og den var kjempefin. Det er et kjempestort soverom, og et litt mindre soverom, som er rosa, så det skal jeg ta. Rosa, vet du, fargen min. Og en megastor stue, den er jo som sagt 124 kvadrat. Jeg har kanskje ikke sagt det, men nå har jeg sagt det. Og ja, men jeg skal i hvert fall filme den, så dere får se den senere når vi flytter inn. Det gjør vi forhåpentligvis enten i morgen eller på fredag. Etter det så var vi så på en leilighet til. Den var så fin, men da hadde vi liksom den andre var virket renere, for det, og det var, det, vi hadde lyst på den da. Men så fikk vi, etter at vi hadde sittet og tenkt lenge på den, og var ganske gira, selv om Kine visste ikke helt hvor gira hun var til det, selv om hun var det egentlig, så får vi beskjed om at nei, at mannen ville ikke leie til dere. Kona var veldig for, men mannen sa nei, det var ikke noe. Det var ikke noe. Men kona klarte heldigvis å overtale huseieren, og da fikk vi lov til å leie den. Så det var konge. Vi var og spiste med eiendomsmeglerne våre, fikk masse god kinesisk mat, det var noe annet enn den der frityrolje-stekte greiene vi hadde dagen før. Og det var, de spiser så sykt mye her, det kan være at vi er litt sånn, på grunn av varmen, at vi ikke orker å spise like mye, men de har den svære risskålen som de spiser opp, pluss at vi hadde 4, 5, 6 andre retter, som vi alle sammen delte på og spiste. Og det hele tror jeg kostet sånn 150 yuan, og det er det samme som ca. 140 kroner da. Så det er billig her, kjempebillig. Ja, det er det som har skjedd de to første dagene av Beijing-oppholdet. I dag så har vi bare vært og tittet litt rundt, spist nabe, eller sånn gryte, altså lagd sånn egen gryterett på et sted, som vi ikke helt skjønte hvordan vi skulle gjøre, så det var litt sånn flaut. Ja, og så når Kine skulle på do, så kom hun tilbake litt sånn, ja, det lå en bæsj på utsiden av doen. Altså da mener jeg på i gangen på utsiden før du går inn til toalettet. Så jeg bare, jeg vil se, jeg vil se. Så løper eller går vi sånn litt raskt bort da, så ser jeg rundt hjørnet, og der ligger det en bæsj og litt tiss. Så om det ikke hadde vasket opp, og det var menneskebæsj liksom, det var ikke babybæsj. Så det var deilig. Og så kjent som Beijing. Yeah! Oi, jeg måtte i foten. Vi har funnet masse godteri, og Kine er veldig happy. Her kan jeg bygge, her kan jeg bo. Her kan jeg høre. Ja. Skal kjøpe den her. Vi bare burde høre her.